Det at jeg begynte å breake, det var et nåløye for meg. Jeg har holdt på med veldig mange ting. Breaking ble på en måte noe jeg kunne holde på med overalt. Alt jeg trengte var gulv. Men det var så vanskelig at jeg ble bare tiltrukket av det. Så jeg skjønner ikke helt folk som begynner å breake, kompisene mine som er blitt så gode i dag, fordi for meg var det veldig vanskelig. Jeg heter Yngvar Martin Halvorsen, jeg er 29 år, og jeg kommer fra Kristiansand. Jeg begynte når jeg var 18. Det er ikke å anbefale, men alt er mulig for den som tror. For de som begynner å breake, så tror jeg det er lurt å øve på det man har lyst til å lære, at man ser noe og har lyst til å lære seg det, og du går på YouTube, du finner tutorials, du finner folk som viser hvordan man gjør det, og du trenger egentlig ikke kurs, det er litt sånn som skating, at du kan tenke deg frem til mye selv og prøve litt, og så lærer du det. Og for min egen del så telte mye forsøk at jeg skal ta 30 forsøk av det trikset i dag, og så sånn holdt jeg det gående. You are my princess, I won't give up. Until we stand on the bottom of the street kissing. Når jeg begynte å breake, så kjente jeg at jeg var ganske stiv, så jeg måtte tøye veldig mye. Det er to ting som har vært viktige for meg for å bli bedre til å breake. Det er ikke alltid bare å trene på trikset, men det er å lære seg å tøye kroppen og bli myk. Den andre tingen, det er å trene styrke. Det er å ta push-ups, stå på hendene. Og den siste tingen, det er noe som heter statisk styrke. Det er å lære balanse, lære å stå stille. Det er noe vi bruker veldig mye breaking, når vi tar en freeze, eller hvis vi stopper opp. Og det er de tre tingene, det er mykhet, stabilitet og styrke. Så du kan være både rask, du kan være treig, men det er alltid styrke involvert. Og en annen ting som var viktig, det var å gå inn på et rom og sette på musikk som jeg likte. Jeg spilte mye Michael Jackson. Bare låse døra og bare danse akkurat sånn som jeg ville. Jeg hadde ikke lært så mye da, men jeg kjente at når jeg spilte Michael Jackson, og ingen så på, så koste jeg meg. Og det var før jeg hadde lært noen triks. Da kunne jeg varme opp på den måten. Jeg vil takke folk som har hjulpet meg opp igjennom. Navid, Bboy Spaghetti. David Bryn. David Bryn. Jeg kan ikke takke han. Han kjenner de jo ikke. Og Joakim.